Dagen har kommet. Jeg trenger Red Bull for deg, faktisk. Jeg... Ok, dagen har kommet. Jeg håpet virkelig at den dagen her aldri skulle komme. Fordi jeg har jo ikke lyst til å reagere på det her. Jeg har ikke lyst til å se det. Jeg har hvertfall ikke lyst til å vise dere det. Men jeg tenker at siden jeg er så sinnssykt snill med dere, så tenkte vi å gjøre det. Men da har jeg headsetet mitt her, og jeg har klart å se. Dere som ikke vet hva vi skal nå, vi skal reagere på The Club. Oh my god. 2016, tror jeg det var, eller 2015, jeg husker ikke helt. Så ble jeg invitert av Disney Channel til å være med på The Club Style i London sammen med Jenny Sofie. Og misforstå meg rett, det her er ikke noe dårlig gjort av dem, eller noe at jeg shamer dem, eller at jeg sinner på dem, liksom. Eller Jenny eller noen ting, for det er jeg ikke, men jeg personlig synes bare det er veldig kleint å se på det her, fordi... Alt var manus, alt var satt opp, alt var ikke meg. Alt var liksom sånn, ja, gjør det, vær sånn her. Hei alle sammen, velkommen tilbake til The Club. Jeg er ikke sånn i det hele tatt. For meg så er det bare veldig ubehagelig å se på, for at vi fikk ikke bestemme noen ting selv. Så jeg følte bare et manus og et skript på en måte som, uff. Jeg gjorde, som sagt, bare det de ba meg om å gjøre. Og det var en veldig fin opplevelse. Det skal jeg faktisk si at det var en veldig bra opplevelse, for da vet jeg hva jeg ikke vil gjøre videre. Så jeg har ikke noe imot Disney eller det her. Jeg bare synes det var veldig oppsatt og veldig kleint. Så let's go! Hei hei alle sammen, jeg er Jenny Sofie, og dette er The Club Style. I dag har jeg med meg noen du kanskje har sett før, Amalie Olsen. Takk for at du vil henge med meg i dag, Amalie. Hei Jenny Sofie, det er kjempegult å være her. For det første så ser dere jo kanskje selv at jeg har gått ned litt kilomessig etter det her. At jeg liksom har forandret meg veldig mye da. Sånn stilmessig og sånn. Og de klærne her fikk jeg ikke velge selv. Jeg ser ut som en bestemor, fordi de tok bare klær som sitter sånn. Ja, vi får se videre. Amalie, du vet hvor mye jeg elsker mote, sminke og disse tingene. Når det er en ting jeg føler bringer alle disse tingene sammen, så er det den perfekte fysilen. Har jeg rett? Absolutt. Hår er en så god måte å uttrykke seg på. Har du hår en så god måte å uttrykke seg på? Altså, jeg elsker å få håret opp i en liten bønn, men la resten altså... Altså, hva er det jeg gjør? Jeg står liksom sånn... Altså, jeg elsker å få... Halvparten av håret henger ned. Jeg synes... Jeg rekker jo ikke å forklare igjen, for jeg må spørre hva hun liker, vet du, det er sånn... Jeg vil liksom ha det litt sånn... Hva med deg? Jeg stresset så fælt igjen med manuset, for jeg hadde ikke øvd det inn før jeg kom. Men i dag skal vi snakke om noe jeg ser overalt, nemlig fletter. Jeg mener, jeg ser de overalt, i blader, på TV, magasiner. Alt fra rotet og løse fletter på kjendiser, til litt mer enkle stil. Skal bare si dere en ting, dette er den verste, verste, verste episoden av de to jeg har vært med på. Og det verste av alt var at dette gikk på TV. Jeg bare, åh. Da bare, nei faen, vi ser. Håret til Amalie, og i dag har vi bestemt oss for å gå for en toppknute med fletter på siden. Som vi har sett på kjendiser, som for eksempel Sara Larsson. Superenkel, men ser samtidig kjempekul ut. Så det vi skulle lage var en toppknute med en flette som går fra fremsiden til baksiden. Så først lager du en seksjon på fremsiden, og det er denne seksjonen... Åh, jeg blir så flau! Nå sier jeg ikke en dritt til meg, nå er jeg flau. ...seksjonen du skal flette. Jenny er jo kjempegul, og så er det at Jenny og Sofie får det til å høres naturlig ut. Jeg får det ikke til å høres naturlig ut. Og Jenny er veldig flink med sånne ting som det her. Jeg er ikke det. Jeg skriver aldri manus til noen ting av hva jeg gjør. Jeg tar det på sparket, jeg vet hva jeg skal filme, og så bare tar jeg alt som det kommer. Det blir mye bedre for meg på den måten. Hvordan jobber jeg til toppen av hodet? For du fletter den videre. Jeg bare lover deg, du kommer til å se så jævlig ut, faktisk. Når vi er ferdige med det her. Jeg skjønner det er barntev, og jeg skjønner at det skal være liksom stygt. Når jeg er ferdig med fletten, tar jeg og børster håret fra siden og baksiden opp i en høy hestehale som stopper cirka oppe ved fletten. Nå er håret satt opp i en hestehale, og for å ride litt med tekstur, sprayer vi inn litt hårspray. Deretter twister vi det rundt i en messy bønn og fest. Og til alle som kjenner meg vet at jeg hater å gå sånn bønn, sånn tått. Jeg er ikke komfortabel med det i det hele tatt. Jeg vet ikke hvorfor. Så det her var jo perfekt. Igjen tar vi litt hårspray, men denne gangen er det for at den skal holde. Nå som bønn er ferdig, er det bare å lesne fletta, surne rundt i dy så høyt det kommer helt av på vann. Ja, jeg vil ikke se, jeg vil ikke se, jeg vil ikke se, jeg vil ikke se, jeg vil ikke se. Dette er ikke noe av det verste en gang. Så, hva synes du, Amalie? Jeg elsker det. Jeg elsker det. Dette er ikke noe av det verste. Det verste kommer. Og jeg liker veldig godt at du tok håret vekk fra ansiktet mitt. Jeg likte spesielt godt at du tok vekk håret mitt fra ansiktet. Ja, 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 ja. Og jeg blir så irritert. Jeg blir så irritert på meg selv. Vent litt. Jeg skal gjøre det enda kulere. Nå kommer det, nå kommer det. Og dette er det ferdige resultatet. Jeg la til denne tiaraen og disse kule...
Hvem er det som går sånn? Du bare ser på hele trynet mitt at hater deg, hvem skal du ha noe mot deg? Hvem? Helt ærlig. Som sagt, det er ikke noe dritt til Jenny, fordi hun bare gjorde det hun fikk fortalt. Hvem går med 50 luspenner som er forskjellig farge, og en på banen har lilla krone skjevt over panna di? Hvem gjør det? Hvem gjør det? Kan noen svare meg? Hvem er det som gjør det? Spennende, fordi du er litt ekstra glam. Og det verste er at jeg sier jeg elsker det. Tøffere. Det er som har gjort deg om til en kul Disney-prinsesse. Hva synes du? Jeg elsker det. Du kunne kommet på litt mer kreativ manus enn jeg elsker. Og jeg elsker spesielt at du gjorde meg til en prinsesse. Men nå er det min tur til å style deg. Er du klar? Det er min tur til å style deg. Er du klar? Så det første vi skal starte med, det er å ta litt tørrshampo og spraye hele håret. Det vil gi håret litt tekstur og gjøre det lettere å jobbe med. Jeg tar også og sprayer litt i hånden, og så rufter det til i håret, slik at håret blir rotete og veldig kult. Så nå som håret er... Hva er det jeg gjør med hendene mine, helt ærlig? Først så tar jeg litt tørrshampoo, her er den, og så sprayer jeg det i hånden, og så rufser jeg det litt. Så slapp av med de hendene, og du ser ut som en lærer. Og det var sånn at jeg måtte gå med den forbanna krona resten av episoden, og det verste er også at Jenny ikke ser noe ille ut etter den her. Så skal jeg ta tilfeldige seksjoner av håret og flette det veldig nærme hodbunnen, så du får litt mer volum. Det ser ikke ut som meg. Jeg husker at jeg så ikke så jævlig ut på den tiden der. Jeg synes faktisk det her er ille å se på. Det er tortur. Nå er det bare jeg som prater, og Jenny som blir fiksa. Og tekstur. Og så kan vi legge noen litt over, noen litt tilbake. Altså veldig tilfeldig, så det ser litt rotete, men tøft ut. Fordi enda mer tekstur. Men vi har allerede en veldig... Det var sånn at det ser ikke ille ut. Det ser faktisk ikke ille ut. Veldig kul look. Men jeg har tenkt til å ta litt fargespray for å legge i forskjellige seksjoner av håret. Nå kommer det! Så, hva synes du, Janice? Du ser jo helt fantastisk ut. Jeg har som ikke regel denne bustete looken, men den er jo sykt kul, og jeg tror definitivt jeg kommer til å bruke den oftere. Hvordan greier Jenny å være så flink med manus? Jeg skjønner ingenting. Jeg står der bare... Alle sier at jeg hater livet mitt, liksom at jeg er sånn, jeg vil hjem. Tusen takk, Malle. Og tusen takk for at du så på The Club Style i dag med Jenny Sofie. Nei, nå gidder jeg faktisk ikke. Nå ser vi på den andre episoden, og det er... Åh, fy faen. I denne synes jeg ikke at jeg ser så ille ut som i den vi nettopp så. Men her skal vi lage moteting, jakker og vesker og greier. Vi lagde kun dritt av det her selv. Det er jo bare filmtriks. Vær så god. Sammen, jeg er Jenny Sofie, og dette er The Club Style. I dag har jeg med... Men jeg ser fortsatt ut som en bæle med den t-skjorta der. Unnskyld, gi meg noe som sitter litt ute i kroppen. Jenny, den lille speakeren kommer jeg og bare... Jeg er med Amalie Olsen. Hei, Jenny Sofie. Kjempehyggelig å være her. Hva er det vi skal gjøre i dag? Vel, har du sett Disney-filmen Descendants? Nei. Åh, ja, jeg elsker den. Jeg også. Jeg er superfan. Du har ikke sett den engang. Jeg så aldri den filmen. Har du hørt at de kom med en oppfølger? Ja, jeg vet. Det er sykt spennende. Jeg greier nesten ikke å vente. Er det det? Jeg har ikke sett en år, men jeg greier nesten ikke å vente til to år nå. Nei. Åh, superfin. Hvor har du fikk tak i det? Herregud. Vel, jeg skal fortelle. Superfin, hvor du fikk tak i den? Fortell deg en liten hemmelighet. Denne jakken pleide å være superenkel og gammel. Tror jeg aldri blitt det. Den så sånn her ut. Men... Asj, en vanlig skinnjakke. Kjempekult. Vil du at jeg skal vise deg hvordan det gjøres? Helt klart. Greia er det at alt er bare så sinnssykt lagd. Så jeg kan jo ikke. Jeg hadde aldri vært med på noe sånn her igjen. Jeg kan... Nei, jeg blir... Jeg kan være på skuespill, sånn en serie for eksempel. Det går Disney Channel med barne-tv, hvor jeg skal stå og si at jeg liker alt som jeg faktisk hater, og jeg spiller meg selv, det... Det første du må gjøre er... Men jeg synes jeg så litt penere ut i denne videoen her, for nå hadde jeg litt farge i kinnene, litt mer bølgete hår, og jeg så ikke så rød ut som jeg gjorde den forrige. For de putta jo lots of blush. Finn ut hvor på jakken du vil male. Jeg synes at male hele jakken vil virke i den wow-faktoren, men du kan også gjøre det på små områder, det kan også fungere. Jeg nikker hele tiden, det er sånn... Når du er ferdig med å male, er det bare å vente til malingen er tørket. Og når du har gjort det, skal du gå med litt mer maling for å skape den rette effekten. Ok. Dette er veldig populært, og det får jakken til å se superkul ut. Jeg bare står der og nikker. Nei, jeg står jo bare og nikker og bare sånn smiler. Hvis jeg ikke smilte, så måtte vi ta det på nytt. Vi tok de scenene her så mange ganger på nytt, fordi jeg glemte å smile. Eller jeg konsentrerte meg for mye om å gjøre manus. Jeg glapp litt på leppa, men det er sånn... Ganske fantastisk, ikke sant? Definitivt noe Malcolm har brukt. Absolutt, det er så kult. Nå, du har sett jakken. Du kan faktisk gjøre det med hva som helst. Smykker, tilbehør eller gensere.
Jeg skal vise dere hvordan man enkelt kan gjøre en vanlig bag. Hva er det der sommerfuglsmykke jeg har klistret på her? Det høres kanskje ikke så veldig... Jeg ser voksen ut her. Jeg ser ut som meg selv sikkert når jeg blir mamma. Dette er 3 år siden det er filmet, for det ble filmet tidlig i 2016. Og jeg ser nå kanskje ut som datteren til denne personen. Imponerende ut akkurat nå, men bare vent til du ser dette. Måltevesker er så trendy for tiden, og jeg virkelig elsker vesker, for det er en så god måte å uttrykke seg selv på. Og nå skal jeg vise deg hvordan du kan bruke... Oh my god, jeg ble gæren. Jeg følte jeg gjorde så bra der, og så kom jeg hjem og så ser jeg på det, og så ble jeg sånn... Det er helt jævlig. Det verste er at vennene mine kommer på skolen etter jeg har kommet ut og bare sånn... Veldig rosa tiara din, Amalie. Litt farge til å uttrykke deg selv på, og lage noe helt unikt. Så først trenger du selvfølgelig en veske. Det bør være en veske hvor maling funker fint på. Og det kan enten være en veske som du har kjøpt i en butikk, eller en vevd stramveske, slik som denne her. Liksom den her. Og så vil du finne et design som du vil male på vesken. Jeg ble veldig inspirert av Evermore-logoen, som minner litt med et blomstermønster, som jeg... Vet du hva, jeg er faktisk jævlig stolt av meg selv i denne episoden her, for den var mye bedre enn den forrige. Vi tok den verste først. Jeg tror det var bra, sånn at jeg ble litt mer sånn... Men det er fortsatt veldig kleint, det er det. Jeg skal få lov til å si det. Det er cringe. Der er teamwork! Hei, teamwork! Når du er ferdig, så... Sykt blooper. Nå er det på tide å legge farge på vesken, og vær forsiktig så du ikke får det på møbler og andre sånne ting. Du kan til og med gjøre det ute. Det ser ut som jeg lilla øynene, det var litt fett. Når du er ferdig, lar du det tørke. Jeg blir litt sånn, det er ikke så gærent det her, men jeg blir veldig sånn, det er mer enn nok. Se her, vesken ser kjempebra ut allerede, gjør den ikke? Jo, virkelig, jeg elsker den. Men vi er ikke ferdig helt ennå. Jeg liker å gjøre den veldig personlig, med nøkkelringer og veskebrikker, gul og grønn. Skal vi putte dem på? Ja. Ja, jeg gjør det. Altså, det er jo veldig fint at de viser at man kan lage egne ting og sånn, men jeg hadde jo aldri gått med det her i virkeligheten. Det er ikke helt min stil. Så, hva synes du igjen, Sofie? Wow, jeg elsker den. Jeg kan ikke tro du har gjort den om til noe så kult. Jeg gleder meg til å gå gjennom gamle ting jeg ikke bruker lenger, og lage den om til ting som dette her. Nå har vi jakka og den fantastiske baggen. Vi må fullføre avsnitten og gå ut på byen med stil. Blir du med? Ut på byen med stil. Amalie? Ja, kom igjen. Ja, kom igjen. Ok, ja, Amalie på vei ut. Vi ser dere snart igjen. Det var alt for i dag. Amalie, Sofie og The Club Style. Vi ser dere snart igjen. Og så går vi ut. Ha det! Ok, det var faktisk det, og det var heavy, for å si det sånn. Det var veldig, veldig intens. Og jeg lurer veldig på om jeg er den eneste YouTuberen som var med Jenny på det her, for det er jo Jenny på en måte sin serie, mener jeg. Dere vant, jeg tappte, dere fikk se, og jeg dreit meg ut. Men tusen takk for at dere så på denne videoen hvor jeg dreit ut meg selv på. Det er veldig mye rart, og det er veldig rart hvordan man forandrer seg bare på 3 år. For vi sier ha det til den usikre, generte Amalie Olsen i 2016, og så går vi videre til 2019 med bedre. Bedre innstilling. Tusen takk for at du så på denne videoen. Så snakkes vi i min neste. Ha det bra!